Det er en fyr nede i tunnelen her, bare dreper alle. Jeg tok en. Ta med noe, han har noe. Kasper, jeg trenger litt hjelp. Hva er du da? A. A, ok. A. Jeg kommer til A. Bro, you guys just gotta listen. This is no joke, man. Ja, du kunne jo sagt at det er AA og alt som er gærlig. Ja, jeg sa ikke at det var AA. I'm out. I'm out. Og de har B2. Åh, oh, så stakk han sånn med meg da. Det der er jød, ass. Jødeplogen. Jødeplogen! Jeg skal bli jødeplogen, når jeg blir så. Jødeplogen. Jødeplogen. Ikke en jødeplogen. Nei, da... Kasper prøver å få et klipp. Jeg vil bli jødeplogen, jeg vil stå ut. Han fikk tre stykker med den. Åh, det er så canty. Du må fjerne den der, ass. Ja. Så tar de B1 her også. Er det bak oss? Gud, jeg fikser. Bare slapp av. Gjør du inn her, eller? Nei, jeg dreper alle inn i der. Ja, man synes det er jo dritt. Hva laver du? Jeg tok fem av dem. Hva laver du? Det er dritt bra. Det er dritt bra, synes jeg. Wow. You gotta chill, bro. Jeg vet noe jeg vet på. Jeg vet noe jeg vet på. Jeg vet på, jeg vet på. Da får man begynne å capture med, capture med OBS, så kan du splitte video og audio. Nei, bare gå inn, da. Nei, først. Tenkte jeg skulle vente på kvinnfolk, jeg, men det er greit, det. Ah! Dere må ta han, da! Så ikke jeg dør! Så jeg ikke dør. Ah! Poenget med pushen er at man skal gå sammen, da. Dere er fortsatt der. Ja, jeg beiter deg. I'm biting. Jeg tror helikopter som er nå. Ja, da. Lars! Det er gær. Det er en fyrt. Hell is after me. Oi. Is tanks også, ja. Og det er tanks på begge sider av opplegget her. De spåner der. Hva i helvete? Jeg lever. Ja, han hender litt skyld. How am I living? Get up. Nei! Jeg skjøter idioten ut av helikopteret sitt. Oi, hvor er det? Jeg prøver å ta det. Jeg fikk det! Ja! Nei. Vet du hva, jeg kan ta den andre. Hvis du plukker den opp. Hvis du begynner å fly nå. Nei, du, nei! Kommer denne recoilet som skiter den ned? Fy faen, noe kjedelig! Er det mulig? Yes! Ha! Hva er det du driver med?